er kanskje først oppe på toppen, og hvor mye blir det til Kalla? Gårdsdagens vinner er i alvorlig trøbbel. Ja, og taper jo disse sekundene bare de siste 150 meter opp til punktet her. 6 sekunder, det er i grenseland, og fortsatt er det ikke helt oppe. Hun kommer til å tape voldsomt over kuren her. Ja, Kalla er her. Mer eller mindre ferdig. Ja, klarer ikke å trykke skia ned. Og prøver seg. Ja, det er veldig kort oppløp, det er bare 100 meter. Bjørgen, når de nå begynner på oppløpet, Bjørgen har dette i sine hender, men utfordres av Ingvild Fløgstadsberg. Det ser ikke ut at Veng kommer fram, og da er vel Marit Bjørgen på vinnersporet igjen. 25 meter igjen. Det blir Marit Bjørgen etter et par dårlige renn. Så er hun igjen på toppen av langrennsverden. Vinnermaskinen er på sporet igjen. Ja, det var veldig gledelig å se etter et par tunge løp for Marit. Så det går fjerdeplass i dag. Hun har tatt et stort steg denne helgen her, også Astrid Unholdt Jakobsen. Meget oppmuntrende helg, og det har det også vært for Ragnhild Haga, som var veldig nære å ta verdenscupsesk som forventet, men en femteplass er bra. Går jo fra Charlotte Kalla her. Og Charlotte Kalla, som har vært den store løperen hittil i sesongen, fikk bank av 5 norske jenter i dag. Fikk litt å tenke på der, Kalla. Stor fart inn på oppløpet, ikke helt overraskende. Prøver å ha 2 i den gruppa, så Bjørnsen.